President, når Arbeiderpartiet snakker om svik og løftebrudd i sykehusøkonomi, så må de virkelig se seg i speilet. Jeg har lyst til å nevne i foretaket Vestre Viken i 2011, så manglet altså sykehusene en inndekning på 190 millioner kroner. Fylkeslegen ropte varsku. Hvor var indignasjon til Arbeiderpartiet og Senterpartiet da? Borte. Vi trenger ikke en ny regjering, for det vet vi hva det betyr. Økte køer, færre rettigheter til pasientene, mindre penger til forskning, mer klippetro på systemer og staten, og mindre tro på pasientene.